Da er vi over på forskjellige figurer. Først planfigurer. Planfigurer, det betyr jo flate figurer. Det er jo firkanter og trekanter og sirkler og sånne ting. Og i oppgave 1 her på planfigurer, 2D-figurer, så skal vi sette navn på figurene, skrive formler for omkrets og areal, og vi skal regne ut omkretsfigurene, sånn som målene gir opp i de oppgavene her. Så planfigurer skriver vi da. En. Nummer 1. Der. Den kalles jo for et rektangel. Og formelen for omkrets, jeg skriver bare en O for den. Den er jo, omkrets er jo at du går rundt figuren en gang langs de linjene som er her. Så vi får L pluss B pluss L pluss B. Altså to L'er og to B'er. Og da skriver man som regel formelen sånn her. 2L pluss 2B. Formelen for areal av den her, det er jo hvor mange ruter det er plass til inn i figuren. Da tar vi lengden og ganger med bredden. Så arealet er lengde ganger bredden. L ganger B. Så skal vi da regne ut arealet og omkretsen med de målene som er her. Og det kan vi vel kanskje få plass til her. O er lik 2 ganger 12 pluss 2 ganger 4. 2 ganger 12 er 24 pluss 8 er 32. Og her skal svaret være centimeter i andre. Den der, fordi det bare centimeter, fordi det er bare en lengde. På areal så blir det centimeter i andre. Arealet er lik 12 centimeter ganger 4 centimeter. Kanskje du ikke tar den så lett, men det blir 48 centimeter i andre på den, altså kvadratcentimeter. Det var den første figuren. Figur nummer 2. Selv om den står litt på skrå der, så er jo det en firkant der alle sidene er like lang og alle vinklene er 90 grader. Og en sånn figur kalles for et kvadrat. Formelen for omkrets er 4 ganger side, fordi og der bruker vi S, fordi alle sidene er like lang. Formelen for areal, det får vi ved at vi tar side gange side. For som du ser, så er den siden gange den siden. Så det er egentlig samme formel som for den. Bare at sidene er like lang, så får vi bare S gange S. Skal vi regne ut hva det der blir når S er lik 8,2 decimeter. Jeg sier bare lik her 4 ganger 8,2 decimeter, og det blir 32,8 decimeter. Det er ikke i andre eller tredje eller noen ting, det er bare en lengde, så vi får det ut som decimeter eller centimeter eller millimeter. På arealet får vi det ut i decimeter i andre, for da må vi ta 8,2 ganger 8,2, og da får vi decimeter i andre, altså kvadratdecimeter. Her er det decimaler, så det tar vi på en kalkulator. Vi får 8,2. Vi kan jo prøve denne gamle, gange er lik. Ja, det virker. 67,24.
Det var den andre figuren. Den tredje figuren. Kanskje du husker den, kanskje ikke. Tredje figur. Den her. Den kalles for et trapes. Og det eneste som trenger og skal til for at en firkant skal være et rett, altså alle siden er rett, rette linjer, og at to av linjene er parallell, det er det eneste som trengs, så har du et trapes. Formelen for omkrets, den er jo at du legger sammen siden, så du får her da A pluss B pluss C pluss D. Mens formelen for areal, den er kanskje litt mindre kjent. Fordi at for å regne ut arealet av den her, så bruker vi den her formelen. Vi tar og legger sammen de to parallelle sidene, A pluss B. Så ganger vi med høyden. Så H her. Og så deler vi alt det her på to. Da får man areal av et trapes. Så regner vi ut med de tallene vi har. Ja, vi får her da 5 pluss 3 pluss 5 pluss 4. 8 pluss 9 er 17. I dette tilfellet var det centimeter. Litt dårlig plass. A pluss B. A pluss B, det blir 8. Gange høyden, som er 3. Delt på 2. Og dette får vi ut i centimeter i andre. Dette er areal. 24 delt på 2 er 12. 12 centimeter i andre. Den formelen der for areal til trapeset, den må du nok lære deg. Jeg er ganske sikker på at det er mange som har glemt det. Men kanskje du ikke er en av dem, jeg vet ikke. Vi går over til figur nummer 4, som egentlig er litt enklere figur å huske ting for. Den figuren der, nummer 4, den kalles for et parallelogram. Så er det jo å huske at parallelogram, den skrives med dobbel L både på den første L og den andre L. Parallelogram. Omkrets. Hvis du ser, så ser du at vi har fire sider på den firkanten her. Og de siden, den siden som er nede her, og den som er oppe der, de er parallell, og de er akkurat like lang. Og den siden som er til venstre her, og den siden som er til høyre, er parallell og akkurat like lang. Så den er B, og den er L. Og den er B, og den er L. Så vi får 2L, pluss 2b. Arealet, akkurat like den som for et rektangel, så er det bare lengde gange høyde. Det går an å begrunne hvorfor det er sånn, men sånn er det altså. Du kan se at hvis jeg tok og kuttet av den lille biten her, som du ser som ser ut som en liten trekant på kanten der, og flyttet den over dit, så vil jeg få et rektangel som var L gange H. Det er den korte begrunnelsen. Det finnes en fin begrunnelse for den der også, hvorfor det må bli sånn som det blir med det der delt på 2. Jeg skal ikke ta det opp her. Så setter vi inn tallene for det der parallelogrammet. 2L pluss 2B. Her er det millimeter.
2 ganger 6 pluss 2 ganger 4, 12 pluss 8, 20 millimeter. Omkrets er jo en lengde, så det blir ikke i andre. Areal, da får vi lengde, som 6, ganger høyde, som 4, nei, som 2. Og svaret kommer ut i millimeter i andre. En veldig liten firkant her, 12 millimeter i andre. Arealene kommer ut som med enheter som i andre. Fordi de er arealet en todimensjonal sak. Den neste figuren ligner veldig mye på parallelogrammet. Vi kan noen ganger så bruker jeg å si at parallelogrammet det er et rektangel som er blitt dyttet i siden, sånn at det blir et sånt skift. Mens denne figuren, som kalles for rombe, det er et kvadrat som er blitt dyttet i siden, sånn at det blir et skift. Romben, den er et parallelogram. Men her er alle sidene på utsiden her, de er like lang. Så de her to sidene er parallell, og de to sidene er parallell. Men det er også sånn at alle sidene er like lang. Så akkurat som for kvadratet, så får vi at omkretsen er 4 ganger S. Arealet, ja, det ligner jo på alt vi har gjort før, det er jo S gang H. Kan vi regne ut hva det blir for denne romben. 4 ganger S, det er 4 ganger 6 kilometer. Det er 24 kilometer. Så for... Nei, hva gjør jeg nå? Ja, kilometer, det er korrekt. Og så er det da... Volumet, nei, sorry, arealet, det er 6 ganger 3. Og her får vi det ut som kilometer i andre, altså kvadratkilometer. 6 ganger 3 blir 18. Kilometer i andre. Det var romben da. Den neste figuren er figur nummer 6 da. Skal se på den med et lite øyeblikk. Figur nummer 6 er jo en sirkel. Og omkretsen til en sirkel har en bestemt formel. 2 ganger pi ganger r. Altså 2 ganger pi ganger er radius. Radius er da den avstand som er fra midten av sirkelen, sentrum av sirkelen, til sirkelbuen. Og pi, det er jo tallet som vi ofte runder av til 3,14. Så vi får 2 ganger 3,14 ganger radius. Noen gang så skriver man i stedet at det er en annen måte å skrive det på, diameter gange 3,14, rett og slett. Hvis vi tegner litt opp her, så kan vi si at den der er radius, mens lengden tvers over sirkelen kalles på diameter. Radius forkortes R, og diameter forkortes. Så hvis du har fått oppgitt diameteren, så kan det være enklest å regne ut omkretsen ved å bruke diameter. Men erfaringsmessig så er det lurest bare å bruke formlene med radius, fordi den formelen som er for areal,
Da må du bruke radius. Areal, det er pi gange r gange r. Altså 3,14 gange radius gange radius. Her formlene for sirkelen, det må du lære deg. På en god del lengre oppgaver så blir du, kan du bli spurt om å regne ut arealer ditt og datt, omkretser ditt og datt. Og hvis du da ikke kan formlene for de her figurene, så sitter du der med skjegg i postkassa, hvis man skal si det sånn. Skal vi regne ut omkretsen til akkurat denne sirkelen. 2 gange 3,14. Vi runder bare av pi til 3,14, og så ganger vi det med radiusen som er 8. Den skal vi regne ut på kalkulator. Arealet 3,14 ganger radius ganger radius, det er altså 3,14 ganger 8 ganger 8 for 200,96. Og siden vi ganger radius med seg selv, radius gang radius, så får vi svare ut i centimeter i andre. Arealet er alltid i andre. Det var da sirkelen, formlene for omkrets og areal, og hvordan du regner dem ut. Da har vi en figur igjen. Den figuren er vel ganske godt kjent, det er figur nummer 7. Kalles for en trekant. Det finnes forskjellige trekanter, men formlene for omkrets og areal er akkurat det samme for alle trekanter. Så omkrets, den får du jo å legge sammen siden som ligger rundt her. Så her får vi da G pluss A pluss B. Mens arealet, det er lik grunnlinja. G der, det står på grunnlinje. Og det er den linja som står vinkelrett på høyden. Grunnlinja står vinkelrett på høyden. Derfor man kan regne ut areal. Grunnlinja gange høyden delt på 2. Det er formelen for trekant. Areal. Så hvis det regner ut omkretsen til akkurat denne trekanten, så får vi da 7 pluss 4 pluss 5, og det her er desimeter, på 9 pluss 7 som er 16 desimeter, altså 160 centimeter. Arealet, grunnlinja er 7, høyden er 4, så deler vi det på 2, og svaret kommer ut som desimeter i andre, fordi vi tok 7 desimeter og ganget det med 4 desimeter. Desimeter ganger desimeter blir desimeter i andre. 7 ganger 4 blir 28, deler på 2 er 14 desimeter i andre. Det er da hvordan du regnet formlene på trekant, og hvordan du regner ut det. Takk for oppmerksomheten.